tok min mor med å bedra far, sann historie som ødela familien vår. Jeg kommer aldri til å glemme lyden av morens latter som kom fra kontoret hennes den torsdagen i mars. Det var ikke den normale latteren jeg hadde kjent siden barndommen, den varme latteren som fylte huset vårt i Stavanger på familiedager. Den var annerledes, intim, den typen latter du reserverer for noen spesielle. Jeg hadde kommet tilbake tidlig fra Universitetet Bergen fordi et forelesning hadde blitt avlyst, og da jeg kom inn bakdøren til huset vårt, hørte jeg den latteren fullt av en mannsstemme som definitivt ikke var farens. Mitt navn er Embla, jeg er 22 år gammel, studerer medisin, og dette er den ødeleggende historien om hvordan jeg oppdaget morens hemmelighet og så den perfekte familien min falle fra hverandre i løpet av uker. Familien min har alltid vært eksempelet som alle beundret i nabolaget vårt i Stavanger. Faren min, Kåre, er cruiseskipskaptein, tilbringer halvparten av året på sjøen og tar turister fra hele verden for å se den naturlige skjønnheten til kysten vår. Moren min, Ragnhild, er lærer i norsk litteratur på videregående, respektert av elever og kolleger, kjent for sin lidenskap for Ibsen og Hamsun. Lillebroren min, Audun, er 16 år og er besatt av fotball, spiller på juniorlaget til Viking FK. Vi var den perfekte familien, i det minste på overflaten. Da jeg vokste opp, var jeg alltid klar over at farens jobb betydde lange fravær. Han var borte i 3 uker om gangen, kom så hjem i 2 uker før han dro igjen. Det var rytmen i livet vårt, og vi hadde tilpasset oss. Moren min var den pilaren som holdt alt sammen når han var borte, organiserte rutinen vår, hjalp med lekser, kjørte Auden til fotballtrening, holdt huset vakkert og innbydende til når pappa kom tilbake. Jeg så alltid foreldrene mine som dypt forelsket til tross for tiden adskilt. Når pappa kom tilbake fra turene sine, var det som bryllupsreise hver gang. De gikk ut på romantiske middager i gamle Stavanger, det historiske nabolaget med sine hvite trehus fra 1700-tallet, gikk hånd i hånd langs Vågen, den gamle havnen, reiste til familiehytta ved Preikestolen i helgene. Moren min sa alltid at avstanden holdt kjærligheten levende, at hver tur var som å bli forelsket igjen. Jeg trodde på det. Vi alle trodde. Men sannheten var mye mer komplisert og smertefull enn noen av oss forestilte seg. Den ettermiddagen i mars, da jeg hørte latteren og mannsstemmen, var min første instinkt bare å fortsette til rommet mitt. Jeg trodde det kanskje var en kollega-lærer, kanskje planla de et skolearrangement. Men noe ved intimiteten i den latteren fikk meg til å stoppe. Noe ved tonen, måten moren min sa noe lavt fullt av mer latter, gjorde meg ukomfortabel. Jeg gikk stille opp trappen, hjertet mitt banket raskere for hvert trinn. Morens kontor var på 2. etasje, et solrikt rom med utsikt over hagen hvor hun rettet prøver og forberedte timer. Døren sto på gløtt. Gjennom sprekken så jeg moren min sitte i stolen hennes, men hun var ikke alene. En mann sto bak henne, hendene på skuldrene hennes, masserende, bøyde seg for å hviske noe i øret hennes som fikk henne til å le igjen på den intime måten. Jeg gjenkjente mannen umiddelbart. Det var Leif, assisterende rektor på skolen hvor moren min jobbet. Jeg kjente ham fra de forskjellige skolefunksjonene jeg hadde deltatt på gjennom årene da jeg fortsatt studerte der. Han var kanskje 5 år yngre moren min, skilt, syntes alltid han var litt arrogant. Og nå var han der, på morens kontor, i vårt hus, og rørte henne på en måte som tydelig overgikk enhver profesjonell grense. Mens jeg sto frossen i korridoren, ute av stand til å bevege meg eller lage lyd, så jeg Leif bøye seg og kysse morens nakke. Og hun, moren min som jeg hadde beundret hele livet, som alltid hadde forkynt ærlighet og integritet, tiltet hodet til siden for å gi ham bedre tilgang. Hendene hennes gikk opp for å dekke hans på skuldrene hennes, fingre flettet i en gest av kjent intimitet som antydet at dette ikke var første gang. Jeg følte kvalme stige. Hodet mitt snurret og prøvde å behandle det så. Moren min bedro faren min. Mens han var til sjøs, jobbet hardt, stolte fullstendig på henne, var hun her med en annen mann, i vårt hjem, i huset som faren min hadde kjøpt og vedlikeholdt med sitt harde arbeid. Jeg gikk ned trappene så stille som mulig og gikk ut bakdøren. Kroppen min fungerte på autopilot mens hodet mitt kjempet for å prosessere virkeligheten. Jeg gikk uten mål gjennom gaten i Stavanger, byen som alltid hadde vært mitt hjem, men som nå virket fremmed og fiendtlig. Jeg endte opp i Kongsgaten, hovedgaten, sittende på en benk nær domkirken, katedralen fra 1100-tallet, og prøvde å bestemme hva jeg skulle gjøre med den forferdelige kunnskapen jeg nå bar. Skulle jeg fortelle faren min? Han var midt i en cruisesesong, ville ikke komme hjem på 2 uker til. Skulle jeg konfrontere moren min? Skulle jeg late som jeg ikke så noe? Hvert alternativ virket umulig, hver vei førte til smerte og ødeleggelse. Jeg ble sittende der i flere timer, så folk går forbi med sine normale liv, misunne deres uvitenhet,
ønsker jeg kunne gå tilbake i tid til morgen da jeg fortsatt trodde familien min var perfekt. Da jeg endelig kom hjem den kvelden, var det nesten 10. Moren min var i kjøkkenet og lagde te, så helt normal ut, som om ingenting ekstraordinært hadde skjedd. Da hun så meg, viste ansiktet hennes bekymring. Embla, hvor har du vært? Jeg var bekymret. Du svarte ikke på meldingene dine. Jeg så på henne, denne kvinnen som hadde gitt meg liv, som hadde lært meg å lese og skrive, som hadde tatt vare på meg når jeg var syk, som hadde vært mitt forbilde for integritet og styrke. Og nå var alt jeg så en løgner, en forræder, en fremmed som brukte morens ansikt. Jeg gikk, svarte jeg, stemmen min kom ut kaldere enn jeg hadde tenkt. Jeg trengte å tenke. Hun må ha lagt merke til noe i tonen min fordi ansiktet hennes ble forsiktig. Tenke på hva? Er alt bra? Jeg måtte bite i tungen for ikke rope sannheten der og da. Men Eidun var på rommet sitt, kunne høre. Jeg ville ikke at lillebroren min skulle finne ut på den måten. Så jeg bare mumlet noe om stress fra universitetet og gikk til rommet mitt, lot henne stå der med sin ukjente skyld og råtne hemmeligheter. Dagene som fulgte var tortur. Jeg prøvde å opptre normalt, men hver interaksjon med moren min føltes falsk. Hver gang hun nevnte faren min, snakke om planer for når han kom tilbake, later som hun savnet ham, følte jeg sinne vokse i brystet mitt. Hvordan kunne hun? Hvordan kunne hun leve denne løgnen så perfekt, smile og opptre som hengiven kone mens hun bedro mannen sin bak ryggen hans? Jeg begynte å observere mer nøye. Jeg la merke til mønstre som jeg før hadde ignorert. Tidene hun sa hun var på skolemøter som varte til sent. Meldingene hun mottok og sjekket raskt før hun slettet dem. Måten hun pyntet seg med mer omsorg på visse dager. Den nye parfymen hun brukte. Alt passet nå inn i et forferdelig bilde som ikke lenger kunne ignorere. Og så dere som ser på dette nå, hvor ser dere fra? Fra en by i Norge som Oslo, Bergen eller Trondheim? Fra en liten by på landet? Eller fra et helt annet land? Har dere oppdaget familiehemmeligheter som endret alt? Har dere måttet bestemme mellom taushet og sannhet? Legg igjen i kommentarene, fordi jeg fortsatt ikke vet om jeg tok det riktige valget i det som skjedde etterpå. En uke etter oppdagelsen min tålte jeg det ikke lenger. Jeg ventet til Auden dro til fotballtrening, og så konfronterte jeg moren min i kjøkkenet. Hun lagde middag, hakke grønnsaker til en av spesialitetene hennes, fårikål, den tradisjonelle norske gryteretten som faren min elsket. Mamma, vi må snakke, begynte jeg, stemmen min skalv til tross for forsøket på å virke bestemt. Hun så på meg, tørke hendene i forkleet. Selvfølgelig, kjære. Hva er det? Jeg så deg. Torsdagen i forrige uke da jeg kom tilbake tidlig. Jeg så deg med Leif på kontoret ditt. Ansiktet hennes ble hvitt som veggene på husene i gamle Stavanger. Kniven falt fra hånden hennes og traff skjærebrettet med en lyd som så ut til å gjenlyde gjennom det stille kjøkkenet. I et langt øyeblikk sto hun bare der, frossen, som om hun håpet ordene mine kunne gjøre om det jeg hadde sett. Embla? Begynte hun, men kunne ikke fortsette. Hvor lenge? Spurte jeg, sinnet overgikk nå det første sjokket. Hvor lenge har du bedratt pappa? Det er ikke så enkelt, sa hun til slutt, stemmen svak. Du forstår ikke situasjonen. Så forklar meg det, ropte jeg, brydde meg ikke lenger om naboene kunne høre. Forklar hvordan du rettferdiggjør å bedra mannen som jobber til sjøs halvparten av året for å gi oss et godt liv. Forklar hvordan du tar med en annen mann inn i huset vårt, inn i hjemmet vårt. Tårer begynte å renne nedover ansiktet hennes. Faren din er alltid borte, Embla. Du vet det. 3 uker om gangen, gang på gang, år etter år. Jeg var så ensom. Leif var der, forsto meg, vi snakket om litteratur og livet, og på en eller annen måte ble det til noe mer. Når begynte det? Insisterte jeg, ville ha alle detaljene selv om jeg visste at hver av dem ville være som et kutt. For 2 år siden, innrømmet hun, kunne knapt se meg i øynene. Det begynte uskyldig, bare lunsj i skolepøsene, samtaler om jobb. Men gradvis ble det mer intimt. Jeg planla ikke dette, Embla. Det bare skjedde. Det bare skjedde, gjentok jeg, vantro. Du snublet ikke og falt i sengen med ham. Du tok valg, bevisste beslutninger, hver dag i 2 år. Og vet pappa det? Nei, hvisket hun. Og jeg trenger at du ikke forteller ham. Vær så snill, Embla. Dette ville ødelegge ham. Ville ødelegge familien vår.
Du har allerede ødelagt familien vår, ropte jeg. Du ødela alt i det øyeblikket du bestemte deg for å bedra. Og nå vil du at jeg skal bære denne vekten med deg? Vil du at jeg skal lyve til min egen far? Jeg kommer til å slutte med Leif, sa hun raskt, desperasjon i stemmen. Jeg lover. Jeg kommer til å avslutte alt. Faren din trenger aldri å vite. Vi kan gå tilbake til det normale. Vær så snill, Embla, for familiens skyld. Men hvordan kunne vi gå tilbake til det normale? Hvordan kunne jeg se på faren min og late som ikke visste at kvinnen han elsket hadde bedratt ham i 2 hele år? Hvordan kunne jeg sitte ved familiemiddager, opptre som om alt var bra når jeg visste det var bygget på løgner? Jeg sa til henne at jeg trengte tid til å tenke. Jeg dro tilbake til Bergen noen dager senere, til universitetslivet mitt, men vekten av hemmeligheten fulgte meg. Det påvirket studiene mine, vennene mine, søvnen min. Jeg våknet midt på natten med angstanfall, forestilte meg faren min oppdaget det, forestilte meg Auden fanget i midten, forestilte meg familien var falt fra hverandre. 3 uker senere kom faren min tilbake fra sjøen. Det var en fredag ettermiddag i april, den typen vårdag når Stavanger endelig begynner å våkne fra vinteren, når solen er virkelig varm igjen. Han kom hjem med gaver til alle som han alltid gjorde, klemmer og kyss, glad for å være med familien sin igjen. Å se moren min omfavne ham, kysse ham, late som hun hadde savnet ham, var fysisk smertefullt. Jeg så Leif sende meldinger til henne som hun slettet raskt. Jeg så skylden passere over ansiktet hennes ubeskyttede øyeblikk. Men faren min, uskyldig og tillitsfull, så ingenting. Han var bare glad for å være hjemme med familien sin. Under middagen den kvelden, mens vi spiste fersk torsk og poteter og snakket om de siste ukene, tok jeg en avgjørelse. Jeg kunne ikke bære det alene. Det var ikke mitt ansvar å beskytte moren min fra konsekvensene av hennes egne valg. Faren min fortjente å vite sannheten, uansett hvor smertefull den var. Dagen etter, da moren min dro for å handle og Auden dro til trening, ba jeg faren min om å snakke. Vi gikk til verandaen som vendte mot hagen, stedet hvor vi hadde hatt så mange samtaler gjennom årene, hvor han hadde lært meg om navigasjon og stjerner, hvor vi hadde snakket om drømmene mine om å bli lege. Pappa, jeg må fortelle deg noe, begynte jeg, stemmen min allerede brakk. Og det kommer til å være den vanskeligste tingen jeg noensinne har sagt. Han så på meg med bekymring. Hans sterke hånd dekket min. Hva er det, Embla? Er du syk? Er du i trøbbel? Det er ikke meg, sa jeg. Det handler om mamma. Hun har et forhold. Med Leif, assisterende rektor på skolen hennes. I 2 år. Jeg så faren min prosessere ordene. Ansiktsuttrykket hans endret seg fra forvirring til sjokk til en smerte så dyp at jeg måtte se bort. Hendene hans begynte å skjelve. Ansiktet hans, solbrent fra år til sjøs, ble blekt. Hvordan vet du? Var alt han klarte å spørre. Jeg fortalte alt. Om å ha sett dem sammen, om å konfrontere moren min, om de 2 årene med utroskap. Hvert ord var som å skjære min egen far, men han fortjente hele sannheten. Da jeg var ferdig, satt vi i stillhet i lang tid. Jeg hørte fugler synge i hagen, den fjerne lyden av en gressklipper. Normalt liv fortsatte mens familielivet vårt ble revet i stykker. Jeg stolte alltid fullstendig på henne, sa han til slutt, stemmen hes. Mens jeg var til sjøs, borte i uker, var tillit alt vi hadde. Og hun brøt det. I 2 år gjorde hun meg til en idiot. Den ettermiddagen, da moren min kom hjem, fant hun faren min i stuen, koffertene hans allerede klare i inngangen. Fra blikket i ansiktet hans visste hun umiddelbart at jeg hadde fortalt det. Kåre? Begynte hun, men han løftet hånden for å tie henne. Nei, sa han, stemmen rolig men ladet med smerte. Jeg vil ikke høre unnskyldninger eller forklaringer. Embla fortalte meg alt. 2 år, Ragnhild. 2 år bedro du meg mens jeg var på jobb til sjøs, stolte på deg, elsket deg. Jeg kan forklare, prøvde hun, tårene falt allerede. Jeg var så ensom, du var alltid borte. Da skulle du ha snakket med meg, ropte han, første gang han mistet fatningen. Du skulle ha fortalt meg at du var ulykkelig. Vi skulle ha gått i terapi, jobbet med det sammen. Men i stedet valgte du utroskap. Valgte løgner. Og verre, ville ha fortsatt å lyve hvis datteren vår ikke hadde oppdaget. Auden kom hjem midt i diskusjonen, forvirret og redd da han så faren min med kofferter, moren min gråt, men som prøvde å holde fatningen. Vi måtte forklare ham, se lillebroren vår prosessere ødeleggelsen av den eneste familien han kjente.
Faren min bodde på hotell den kvelden. I dagene som fulgte, rullet hele vekten av situasjonen ut. Han ansatte en skilsmisseadvokat. Morens affære med Leif ble offentlig kjent da noen på skolen oppdaget det, og forårsaket en enorm skandale. Moren min møtte disiplinære tiltak på jobben for upassende forhold til kollega. Leif ble overført til en annen skole i Bergen for å unnslippe dramaet. Familien vår, som hadde vært en pilar i samfunnet i Stavanger, ble emne for sladder. Audun ble mobbet på skolen. Jeg unngikk å dra hjem fra universitetet fordi det var for smertefullt å se ødeleggelsen. Huset som hadde vært fullt av kjærlighet og latter ble kaldt og tomt. Skilsmisseprosessen var bitter. Moren min prøvde å argumentere for at hun fortjente halvparten av alt, inkludert huset og farens betydelige besparelser. Han kjempet hardt, spesielt for huset som hadde vært hans trygge havn etter måneder til sjøs. Til slutt kom de til enighet, men den emosjonelle kostnaden på alle var enorm. Den vanskeligste delen for meg var at jeg hadde vært katalysatoren. Det hadde vært min beslutning å fortelle faren min som hadde akselerert alt. Moren min skyldte på meg for å ødelegge familien, sa at jeg skulle ha holdt meg utenfor, at det ikke var min sak. Men hvordan var ikke min sak når det var min familie, faren min ble bedratt, hjemmet mitt bygget på løgner? Jeg gikk i terapi for å prosessere skylden og smerten. Terapeuten min, en klok kvinne i Oslo, hjelpte meg å forstå at jeg ikke hadde ødelagt noe. At moren min hadde gjort det ved å velge å bedra. At jeg bare hadde avslørt sannheten som allerede eksisterte. At lojalitet til faren min og til sannheten ikke var forræderi mot moren min, det var å gjøre det som var riktig selv når det var vanskelig. Men å forstå intellektuelt og føle emosjonelt er forskjellige ting. Jeg bærer fortsatt skylden. Jeg lurer fortsatt på om jeg skulle ha håndtert det annerledes, gitt mor mi mer tid til å tilstå selv, prøvd familieterapi først. Valgene vi tar i krisesituasjoner er ikke alltid de beste, bare de vi klarer å ta med informasjonen og følelsene vi har i øyeblikket. 2 år senere fortsatte livet, men alt er annerledes. Faren min jobber fortsatt til sjøs, men ser eldre ut, mer sliten, med en tristhet i øynene som ikke var før. Han begynte å date av og til, men sier det er vanskelig å stole igjen. Utroskapen etterlot som tid ennå ikke har helet helt. Moren min fortsetter å bo i Stavanger, men i en liten leilighet nær sentrum. Forholdet hennes til Leif varte ikke, skylden og skandalen var for mye. Hun prøver å holde kontakt med meg og Audun, men forholdet er spent og overfladisk. Intimiteten vi hadde som mor og datter er skadet, kanskje irreparabelt. Audun, nå 18 år, skal snart til universitetet. Han valgte Trondheim, langt fra både mor og far, kanskje på jakt etter plass fra familiesorgen. Han snakker med begge foreldrene, men holder emosjonell avstand, beskyttelse mot å bli såret igjen. Jeg fullførte medisin og tar spesialisering i psykiatri, kanskje ikke tilfeldig interessert i familietraumer og deres langsiktige konsekvenser. Erfaringen med å se familien min falle fra hverandre ga meg perspektiv på viktigheten av ærlighet i forhold, om hvordan hemmeligheter i rådøde fundamenter selv når de ser ut til å beskytte folk. Hva lærte jeg av alt dette? Først at utroskap ikke bare påvirker 2 personer, det sender sjokkbølger gjennom hele familier, generasjoner. At barn, uansett alder, bærer vekten av foreldrenes valg på måter som foreldre sjelden forutser. Jeg lærte at begrunnelser for utroskap, ensomhet, omsorgssvikt, kjedsomhet, er bare det, begrunnelser. Hvis forholdet ikke fungerer, er vanskelig ærlighet alltid bedre enn lett utroskap. At kommunikasjon, terapi, til og med ærlig separasjon, er bedre veier enn løgn og bedrag. Jeg lærte om kompleksiteten i lojalitet når foreldre feiler. At å beskytte en forelder kan bety å forråde en annen. At sannhet kan ødelegge, men løgn ødelegger på en langsommere og mer giftig måte. At det noen ganger ikke er gode valg, bare mindre dårlige. Jeg lærte også om virkningen av fravær i forhold. Farens jobb krevde lange separasjoner, og selv om det ikke unnskylder morens utroskap, skapte den sårbarhet som ble utnyttet. Par som møter lange separasjoner må jobbe enda hardere med kommunikasjon og forbindelse, kan ikke anta at kjærlighet er nok uten kontinuerlig innsats. For barn som oppdager foreldres utroskap, mitt råd er, det finnes ikke et riktig svar. Hver situasjon er unik. Men vit at uansett hva du velger, vil å bære hemmeligheten alene ødelegge deg. Hvis du forteller det, vil det være konsekvenser. Hvis du ikke forteller det, vil det være skyld. Søk støtte, terapi, noen å prosessere med før du tar beslutninger i hetens øyeblikk. For voksne som er utro eller vurderer utroskap, tenk på barna. Tenk på hvordan det ville være hvis barna dine oppdaget det.
Tenk på tapet av respekt, bruddet på tillit, modellen det gir om forhold og integritet. Hvis du er ulykkelig i forholdet, vær modig nok til å adressere det ærlig, ikke feig nok til å bedra i hemmelighet. Og for bedragede partnere, vit at det ikke er din feil. Farens jobb forårsaket ikke morens utroskap, hun forårsaket det ved å ta valgene hun tok. Ensomhet er ikke en unnskyldning for utroskap. Ingenting rettferdiggjør å bryte tillit og livet til personen som elsker deg. Dette er ikke en historie med lykkelig slutt eller innløsning. Det er en historie om konsekvenser, om hvordan en person kan ødelegge flere liv med egoistiske valg, om hvordan sannhet er smertefull, men nødvendig. Familien vår som den var eksisterer ikke lenger. Jul og bursdager er forhandlet og delt. Audun må velge hvilken forelder som skal se eksamen hans. Det eventuelle bryllupet mitt vil ha foreldre sittende adskilt, spenning hengende over det som skulle være en gledens dag. Men det er også helbredelse, langsom og ufullkommen. Faren min bygger et nytt liv. Audun finner sin uavhengighet. Jeg lærte leksjoner om integritet og ærlighet som jeg vil ta med meg inn i mine egne fremtidige forhold. Og kanskje det er det beste vi kan gjøre når familier bryter, ta stikkene og bygge noe nytt, annerledes, men fortsatt gyldig. Hvis denne historien resonerte med deg, hvis du oppdaget familiehemmeligheter som endret alt, hvis du navigerer konsekvensene av utroskap i din egen familie, vit at du ikke er alene. Tusenvis møter dette hver dag, og selv om det gjør dypt vondt, er det mulig å overleve og til slutt trives igjen. Abonner på kanalen for flere sanne historier om familier, utroskap og konsekvenser av valg vi tar. Klikk på kortene over for å se videoer om hvordan håndtere oppdagelse av utroskap, om å etablere grenser med foreldre som sviktet, om å helbrede fra familietraumer. Historien din betyr noe, og du fortjener støtte mens du navigerer umulige situasjoner. Takk for at du lyttet til historien min.